stopp bilen! Stopp bilen nå! Stopp bilen nå! Jeg kan ikke stoppe her! Stopp bilen, hva faen! Slapp av litt da! Hva er det som skjer? Jeg er nødt til å gjøre noe, ok? Bare vent her! Henning! Henning! Nei, Henning! Sondre, hvor er du her? Chiller. Har du sett Rebecca? Hadde ikke du en sånn GPS, da? Da, jo, selvfølgelig. Takk skal du ha. Jeg er så glad for at jeg fant deg. Hva gjør du her? Snakker du på roadtrip? Det er noe jeg må fortelle deg. Men hvordan fant du meg her? Jeg festet en GPS-track på deg, men det betyr ikke noe nå. Det er noe jeg må si deg. Hva da? Jeg elsker deg. Å nei. Nå prøver Henning å kysse meg igjen. Dette kommer til å bli like klein som på livestreamen. Men på en annen side så fikk faktisk denne videoen 22 000 visninger. Det er ganske bra. Så er det jo lørdag, da. Ja, ja! Henning! Henning! Jo, Henning! Våkne opp, da. Vi er straks fremme. Hvor er vi? Snart til Kristiansand. Drømte du nå, eller? Nei, ikke spes. Velkommen tilbake til min kanal, og velkommen til vlogg 183. Det betyr, vlogg 183, at vi er halvveis inn til 365. High five! Nei, man skal bare si det. Okay. Da. Så ja, i dag så befinner vi oss hvor? På Ulvøya, på Sørlandet. Ja, på Sørlandet, folkens, for vi er nemlig på en roadtrip! Med disse to gutter her. Det er noe galt her. Jeg kan ikke ha på meg her. Det her er mye bedre. Er det? Mye bedre. Uansett, denne roadtrippen skal starte i Oslo. Vi skal følge hele den norske kysten helt til Trondheim. I løpet av denne tiden skal vi innom byer som Arendal, Kristiansand, Stavanger, Bergen, Ålesund og så ja, Trondheim. Og vi skal også inn i Trolltunga, og etter vi har vært i Trondheim så skal vi bestige fucking Skallepiggen. Er du klar for det? Dritklar! Det blir jævlig fett. Etter det så skal vi ned til Hemsedal, der vi skal tilbringe natten og par netter. Slappe av, nyte Hemsedal og se hva som skjer der. Etter det så er muligens til å ha tunn til Hafjell, så ned til Hamar, og så avslutter vi alt i fucking Oslo. Altså, for å lage kulest mulig content på YouTube for alle dere følgere av Henning Myte, så tenkte vi at vi skulle utfordre Henning litt grann. Så vi skal sette han opp mot forskjellige challenges mot YouTubere som bor... Bakker du da?
Kom igjen. Fucker du? Nei, jeg fucker ikke helt tatt. Fucker ikke det helt tatt. Vi skal rett og slett utfordre, altså la... Vi skal møte forskjellige YouTubere langs kysten av Norge, de store byene. Og så skal vi sette Henning opp mot dem i en challenge. Hva slags challenge da? Det er en del forskjellig. Blant annet så skal vi sette han opp mot en fra Arendal. Vi skal ikke si hvem det er enda. Vi skal ikke si hvem dette er. Men vi skal ha en veldig artig challenge. Så jeg anbefaler, Ole Martin anbefaler, og Henning, før han vet egentlig hva han skal gjøre, anbefaler i hvert fall å se på morgendagens episode. Og ikke minst de neste 13 episoder. Er ikke liksom en roadtrip langs kysten og alt det der, er ikke det ganske dyrt? Det er ikke noe problem, for vi har fått oppdrag av Birk, der vi skal lage 3 reklamefilmer for dem, som kommer til dritkule, som vi skal lage opp igjen turen. Så disse oppdragene er med på å finansiere turen. Kan du legge bort? Hva er det derfor? Det her, jeg var oppe på Holmenkollen for et par uker siden, og så jeg noen unger drive og leke med noe sånn, den heter Firewolf. Og det er en spinner som du tar en tråd rundt, og så skal du få den til å spinne på bakken. Du kan se, og de har testet litt av den i Arendal sentrum. Det er litt fett, da. Det er fett. Det er kult. Jeg fikk det til slutt, så jeg skal i hvert fall øve på denne her, og så skal jeg bli skikkelig god. Jeg skal bli bedre enn Henning og Ole Martin. Jeg er verdensmester. Jeg lover at jeg kommer til å knuse disse i triks med denne Firewolfen. Vi skal legge en link til hvor du kan kjøpe også. Ja, men det ligger nedenfor. Så må dere sende oss Instagram-videoer og Snapchat-videoer som dere klarer det. Det ser sånn ut. Drop the Firewolf. Oi, det ble... Nei. Det er lagt! Nå har farlaten blødet opp. Vi har masse litt ekstra her, sånn. Hvor er det mange her du har kjøpt? Jeg ble helt gæren. Ok, men uansett, la oss vise litt hvordan vi kom oss hit. Skal vi ikke gjøre det? Ja, tror jeg. Ok, ja. Egg og bagetter. Egg og fuckings bagetter! I want eggs and bagels. Eggs and bagels. I want eggs and bagels. I want eggs on top of bagels. Cause it is really good. Cause if you put those eggs on top of bagels. Bagetter. I want eggs and bagels. Thank you.